For meg så er det viktig med sikkerhet på jobb. For jeg vil at alle skal føle seg trygge. Det er viktig for meg å komme trygt hjem, for jeg har fin familie, mange gode venner og et kjæledyr som forventer jeg skal komme trygt hjem. Sikkerhetskulturen her er jo veldig bra. Vi passer på hverandre, at alle bruker hakastropper, alle bruker vernebriller. Så jeg setter veldig stor pris på det. Det å ha en god dialog med kolleger er kjempeviktig. Ja, det trenger ikke være så mye. Bare en liten samtale eller litt lunsj sammen. Jeg har lyst til å gå med trygt hjem, for det er forventningen til familien min. Og familien er jo alt, til syvende og sist. Sikkerhet er viktig for meg, fordi jeg ønsker å ta vare på helsa. Po zakończonej rotacji muszę bezpiecznie wrócić do domu, ponieważ czeka na mnie żona i dwóch moich małych synów. Jeg vil jo tro at mamma er veldig glad i meg, så hun setter nok veldig stor pris på at jeg kommer meg trygt hjem.